fort gjort. Så jeg håper det blir... Like fort som du tar den når du tar spinolerunken. Ja, men da går det frem med unna, ass. Da er det friksjonsfare, ja! Hey, runke så fort at det går tilbake i tid. Make your own future. Make your own past. Hvor kommer du på det der fra? Der har vi startet podcasten. Jeg håper det. Patreon-cut, det er her. Yes. Det er Patreon-cut. Om det der ikke var en appetittverker, så vet ikke jeg. Like appetitt som dere pølsene i filmen. Å, oh, herregud. Den scenen må vi snakke om in detail. Alright. Let's go. Det var min. Det var din. Også litt god gammel ASMR. Du får kjøre en gang en introduksjon og velkomst etterpå. Ja, jeg skal bare nyte her. Det sa du. Ja, nei, her må jeg gjøre litt etterfyllelse her. Og så ser jeg at det var... Oi, der kom jeg bort i mikrofonen, ja. Det har vært en lite fond. Ok. Heger. Hei, Rasmus. Skål. Og så sier vi snakksnyter. Snacks. Snacksnyter. Snacksnyder. Herregud, din gale mann. Skulle nesten ta til begge. Skulle du bare si dette. Zack Snyder, you fucking crazy man, you did it. Fucking shit. Det er ordene. Mm. Han klarte. Han klarte det. Ja, så det her blir rett og slett bare en liten sånn impromptu rett etter å ha sett Snacks Snyder's Justice League. Der har du vann. Ja, han heter Snacks nå, for min del, fordi... Åh, give me that crunchy, delicious, crazy Snack Snyder-ness. Ikke det verste hva jeg kaller noen du kan ha. Snacks. Nei, det er verste ikke. Jeg vil snacks av alt. Jeg er... Det er en gal mann. Og verden var ikke klar for den. Men er vi klar for noe etter det her? Ja, jeg vil ha mer. Det. Jeg vil ha... ja, så ok, greit. First things first. Man bør aldri egentlig ta opp en podcast rett i den... starts-hypen etter å ha skjedd en film. Ja. Man bør egentlig ikke det. Så la oss bare si det først og fremst, at vi er klar over det. Ja. Sånn, vi likte kinoversjonen av Batman v Superman etter at vi kom ut av kinoen vi også. Ja. Vi må ikke glemme det. Ja. Og det er det dummeste, det er noe av det flaueste jeg tenker tilbake på. det var litt mer for oss begge, tror jeg. Vi ønsket så veldig at den filmen skulle være bra. Mm. At jeg husker selv at jeg bare nekta å være skuffet. Mm. For jeg hadde gledet meg så til den filmen så lenge. Ja. Men det er på en måte å akseptere. Jeg husker vi satt der etter kinoen og sa det at jeg tror jeg kan ikke like den her. Jeg må bare få prosessere den litt. Mm. Men det er som du sa, det flueste vi kunne ha sagt. Jeg våkna dagen etterpå og så bare, herregud. Ja, der beskriver du det. Ja, for å sette litt presidensen her da, eller jeg må bare etablere hva greia er. Tegneseriebaserte filmer, superheltfilmer. Har dere hørt om dem? Hvis nei, hva gjør dere her? Men ja, sjansen er vel kanskje stor for at vi treffer demografien litt, da. Jeg er en fan. Jeg liker det. Jeg har ikke lest sånn kjempe mye tegneserie, men jeg liker dem. Og det som har foregått de siste 10-15 årene er jo det at den type film, og i hvert fall filmer og historier som er basert på kildemateriale, tegneserier og superhelter og sånn, det har blitt litt populært i siste. Jeg vet ikke om folk har lagt merke til det, men det har det. Og så har vi da to camps, egentlig. En av dem er Marvel, som hadde et litt tungt utgangspunkt, men som etter mye om og men klarte å etablere sitt eget studio, og la en forsiktig plan, og sakte men sikkert klarte å bygge et filmunivers, som i hvert fall den dag i dag, popkulturhistorisk sett,
har vært ganske vellykka og ganske uten sidestykke. Ja, den planen er ikke så veldig beskjeden noe mer. Nei. Kan vi si. Apropos det, det er jo premiere på Falcon og Winter Soldier i morgen. Det er det. Det er noe vi også gleder oss til, men det er... Det er noe vi kan ta for en prat senere. Mm-hmm. Det er meg mulig. Men der legger du noen lister, eller liksom kortene på bordet litt her. Det er to hovedsakelig store tegneserieunivers, DC og Marvel. For min del, jeg har lest mest Marvel, ikke så mye DC, men det betyr ikke at jeg ikke er glad i DC. Mm. Det er helt fantastisk bra. Og Marvel har jo blitt en stor suksess, og veldig, veldig gode filmer. Og vi skulle nå håpe og tro det at DC skulle, de skulle få til det samme. Mm. Men der er ikke historien helt den samme. Nei, de fikk det litt travelt, ja. Gjorde de. Jeg vil kanskje også kanskje trekke frem, bare sånn, nå skal vi prøve å fokusere litt på Justice League her, men ja. Historien bak og det her er litt sånn umulig å ikke nevne. Mm. Men jeg vil si at når de startet det filmuniverset her, så var, eller, altså når Marvel begynte, så tror jeg på en måte... Da var det midt i Christopher Nolans Batman-trilogi, som i stor grad var ganske umulig å bygge videre på, vil jeg si. Så det som skjedde da, var at de, jeg vet ikke helt om de hadde noen ambisjoner egentlig, men de hadde i hvert fall fått tak i Zack Snyder, han gærningen som laget Watchmen-filmadapsjonen for eksempel, som i hvert fall er vellykka, og nå er det noe annet som jeg glemmer helt. 300. Ja, 300 da, selvfølgelig var han som laget den. I hvert fall den synes jeg den filmen her hadde egentlig ganske mye til felles med. Men uansett, så den fikk tak i han for å lage Man of Steel. Jeg er sånn, Superman, han er litt teit, ikke det? Ja, vi får se, vi får se. Så jeg Man of Steel og var sånn, huh, alright. Ja, det vi kan jo si det at Daffel, sånn som vi har snakket om tidligere, han hadde balla når han laget den filmen. Ja, det er ikke... Her har du Krypton-universet. Vær så god. Mm. Det er ikke alle som bare... Ja, ja, nei, men Superman, det ordner vi. Ja, ja. Superman er ganske spesig greier, altså. Ja. Det er bare det at han... Det er ganske modig. Han kommer fra en hel denne planet. Så for å liksom etablere og få det til å være... ja, believable, på godt norsk. Så må du liksom, du må etablere en helt egen verden, en helt egen kultur og et helt eget visuelt uttrykk liksom. Og du må fremstille det der på et kinolærrett. Det er ganske stor oppgave, jeg synes på en måte. Du kan disse filmer så mye du vil, men det er ikke enkelt altså. Så jeg synes på en måte, det er fort gjort å glemme litt respekten som filmskapere skal få. Mm. Og nå vil jeg på en måte ikke gjøre det her til en sånn Zack Snyder Circle Jerk podcast, som virkelig ikke, som jeg synes det er en tulling på mange måter. Mm. Jeg er ikke så glad i alt, men han er liksom en sånn sprø fyr som bare sånn, jeg vil gjøre det her, og jeg skal gjøre det sånn, og så hadde det vært kult om jeg gjør sånn, og så bare druser han på med det. Det er liksom greia hans. Mm. Og det funket helt i den ekte verden da, siden den ekte verden er litt støkk. Den er litt fæl, den tråkker den ned, har jeg erfart. Ja, og så er det jo det jeg trodde før vi går inn i Justice League-filmen her nå. Jeg tenker før vi går inn på det, kan du fortelle litt om bakgrunnen av den første filmen, og litt hva som skjedde der. Ja, første Justice League-versjonen. Ja, første kinoversjonen. Da kan vi gå litt inn på det etterpå, men jeg har bare lyst, siden vi begynte å snakke om Man of Steel, og litt sånn som Marvel holdt på, og liksom hvordan den utviklingen der gikk. Mm. Iron Man kom jo i 2008, som var vel den første, og liksom, ja, hvis du ser bort fra de tidligere filmene da, men altså sånn, fra det studio i hvert fall, når de etablerte eget studio, så var det i 2008. Christopher Bale-filmen, jeg husker, Dark Knight og sånn, kom vel... Christian Bale. Christian, da. Christopher Nolan, Christian Bale, her, blandet litt sammen. Den var vel rundt 2008-2009, den nå tror jeg, det Dark Knight kom i hvert fall. Men uansett, Man of Steel, den kom i 2013. Ok. Gjorde den. Og den første Avengers-filmen kom i 2011. Det er ikke sant. Gjorde den. Så der hadde jo Marvel, de hadde jo fått ut Iron Man, de hadde fått ut Captain America, de hadde jo begynt å få ut litt, ja, litt av det universet vi kjente i dag. Mm. Og så kom jo Avengers, og det ble jo en brak suksess, uten like. Og da må jo de følge opp. Mm. Må de jo. Men det må sies at Man of Steel er en veldig selvstendig film, da. Ja. Altså, den setter ikke opp
en damn shit, egentlig. Nei. Men når du så det litt, det som skjedde videre med Marvel og den suksessen de hadde, så så du jo det at Warner Bros. Eller med DC, de prøvde å skulle få til det samme. Jeg tror nok de passet på å få det til å være sånn at la oss gjøre det mulig å bygge videre på den, til den grad du klarer. Så på den tida så synes jeg ikke det virker som om de... Ikke med Man of Steel, nei, men de senere filmene så skulle de jo litt, ser det overfull ut, så de skal prøve å bygge et sånt lignende suksessunivers da. Ja, altså det, den kort versjonen her er jo det, det er spesifikt Man of Steel, Batman vs. Superman og Justice League, som er de kritiske filmene å få med for bakgrunnshistorien til denne versjonen av Justice League da. Så jeg vil ta det litt fort. Så Snack, som en nå forever kommer til å hete, tydeligvis. Morius. Så... Han hadde en plan med Batman v. Superman. Og på et eller annet tidspunkt så skar det seg litt der. Han fikk, ja. Ja, den kinoversjonen som kom ut der var ikke hans visjon. Nei. Og den var polariserende, for å si det mildt. Jeg synes den var ganske ræva. Sånn, de to der. Og så, i stunden etterpå, så kom det en Ultimate Edition, en sånn director's cut av denne filmen. Der mange synes fremdeles den er ganske shit. Jeg er litt der jeg også, men den filmen fungerer utrolig mye bedre, i alle fall. Du ser veldig mye mer kan prøve på, i hvert fall. Ja. Det mest er at liksom, det er scener i den filmen, og små historier som går hit og dit, ja. Som på en måte bare stopper i kinoversjonen. Som du kan klage så mye du vil på måten de kommer sammen og skaper en ferdig film på, men... Den skaper i hvert fall en ferdig film, den Ultimate Cut, da. Så jeg har liksom prisgitt den litt, og satt, altså, sagt at det er faktisk en verdig... Det er en god versjon av den filmen. Og så... History repeats itself i form av at Zack Snyder da... fortsatt med å lage en Justice League-film. Ja, og der skjedde noe etter hvert litt spesielt, eller veldig tragisk. Supertragisk. Skjedde jo. Hva var det, Rasmus? Det som skjedde der var jo først og fremst sannsynligvis det at han hadde typisk Zack Snyder og mega-ambisjoner som aldri hadde kommet til å funke i den virkelige verden. Studioet skjønner det at, ja, men kom igjen da. Det her holder ikke liksom. Du må roe ned litt. Så jeg tror han var under veldig mye press, egentlig. For å få sin visjon av den filmen der. Altså, du kan ikke glemme hva de spør fra han heller da. Ber han om å lage en Justice League-film som bare etablerer Justice League. Noe ekvivalenten Marvel brukte hvor mange filmer på? Mange. Så ja, det er jo galskap. I tillegg til at han har lyst til å skape sin versjon da. Og mange kokka, masse søl. Og så død datteren hans. Tok selvmord. Det er ikke akkurat verdens letteste situasjon å stå i. I tillegg da har det leset på deg. Da funket ikke du helt optimalt, kan vi si mildt. Nei, det hadde ikke funket om alt annet var på stell eller det der, tror jeg ikke. Men, ja. Nei, så menneskelig som han er, så da var avsluttet han. Og det kom inn en ny regissør. Hvem var det? Det var godeste Joss Whedon. Ja, og hva har han regissert før? Avengers 1 og 2, ja. Sist nevnte, tok nesten livet av Joss Whedon. Ja. Han var så lei. Så mange var litt sånn, jøss, ja, men han kan jo gjøre det her. Ja, men han kan Marvel og det de har prøvd å bygge der. Det er noe helt annet. Det er som å hente inn verdens beste speedcaster til å kaste slegge, eller kaste diskos. Diskos sånn, eller noe. Ja, man kan kanskje litt felles nedslagsfelt, men... Skal gå sumobryting. Ja, det blir noe helt annet. Så han prøvde jo sikkert så godt han kunne ha, men historien er jo deretter at den Justice League-filmen vi fikk var krise. Og det er satt jo det. Det var krise, og en ting som var veldig tydelig i den filmen, synes jeg, med den regissøren de hentet inn nå, og var jo at det bare funket ikke, for de prøvde jo å lage en Marvel-film. Med liksom de alt av dere, hva heter det, med punchline-ene. Ja, og liksom prøve å gjøre det veldig morsomt. Og det er jo det som er litt med DC-karakterene, er mørkere. Batman, det, altså, ja, ok, kanskje du kan komme med en eller annen artig en, men du får ikke gjort han morsom. Han er ikke morsom. Nei, Batman skal ikke være morsom. Nei, han er dønn seriøs, han.
Og ja, for ikke snakke om Kanjo med Flash, som skulle bli jo en sånn Hoffmar-type ja. Inni det her. Og så skulle jo Jason Momoa ja. Skulle være jo, altså alle de karakterene her som er dønn seriøst, de skulle jo plutselig være en sånn jøgler-gjeng. De er jo ikke en jøgler-gjeng. Og det skal jo sånn sies så at det er ikke noe å ta på skuespillere. Nei, virkelig ikke. Ben Affleck er, det er, vel, det er kanskje noen som vil være uenige med meg der, men i utgangspunktet, jeg synes Ben Affleck er en awesome Batman. Batfleck funker for meg. Ja, det funker for meg. Og Henry Cavill som Superman. Ja, han er hvertfall vita pro. Ja. Det, vi snakker om det, bare få til Superman-kroppen. Det er ikke verdens letteste jobb det. Men nå er jo ikke skuespill bare i kropp da, men han gjør det jo usett vanlig bra. Ja. Synes jeg. Og også med Wonder Woman, også med, ja, kanskje jeg har litt problemer med Flash der, og Jason Momoa, han gjør jo Aquaman kul. Ja. Som kanskje er den kjedeligste karakteren i hele DC. Ja. Så skuespillene der er jo bra, men her, kanskje noen vil være uenige med meg, men jeg synes det. Og her er det regisseringen, og så oppsettet og manuset som er dårlig. Ja, de hadde fortravelt. Ja. Så det... Altså det som skjedde var jo at når Justice League kom ut og var helt forferdelig, så var jo det den sagnomsuste spikeren i det kista på det filmuniverset som de prøvde å liksom få i gang for å konkurrere med Marvel da. Ja, det var veldig tydelig at liksom, nå skal vi lage vår Marvel egentlig. Ja, altså i de siste årene så har det liksom det har kommet ut en fjert her og en fjert der i form av Suicide Squad og... Ja, hvorfor ikke snakke om det? Den Harley Quinn-filmen er faktisk ikke så verst, synes ikke jeg. Den har jeg faktisk ikke hatt meg til å se den da, men... Det er ikke så mange som liker den, men det funker. Men hun, Margot Robbie, det vet jeg. Margot. Margot, jeg får ikke å... Ja, vi sier snakk og vi sier Margot, kan vi si da. Ja. Men hun funker, Harley Quinn, hun. Suicide Squad er desidert den verste filmen i den. Nei, ja. Fuck, jeg så den nye Wonder Woman-filmen nå, den er... Dårlig altså, den er skral. Så det, men der hører dere, vi har masse følelser. Vi er veldig glad i tegneseriefilmer. Vi er veldig glad i superheltfilmer. Vi har mye følelser rundt det her. Vi har lyst til at det skal være bra. Og nå har vi brukt ganske lang tid på å snakke om alle filmene de siden har kommet med siste, som vi ikke er så veldig fornøyde med. Og nå har vi lagt grunnlaget med å fortelle og snakke litt om Justice League-filmen. De prøvde å lage en Avengers-film, det funket ikke. Og nå Snyder fikk lov til å lage sin versjon. Ja. Den er 4 timer. Dobbelt så lang som den originale. 4 timer, og det er veldig tydelig at han har ikke bare fått så lov til å sitte på klipperommet i noen ekstra dager. Nei. Han har fått lov til å lage sin film. Og for dere som hører på, hvis dere ikke har sett den, og dere vil unngå spoilers, stopp her. For at nå skal vi gå inn i filmen. Ja, jeg vet ikke. Hadde vi hatt litt bedre tida, så hadde vi kanskje kunnet strukturert det, sånn at vi hadde snakket litt grovt om det først. Ja. Men, og det kan jo hende vi fortsatt frem til å klare å få til, men nei, jeg er sliten i dag. Jeg har drukket et par pils underveis i filmen. Ja. Så, ja, fortsett å høre på med varsomhet i så fall, hvis dere har lyst til å se den. Når det er sagt, filmen her kom jo ut i 2017, egentlig. Ja. Og historisk sett, historiemessig så er det ikke så mye nytt. Jeg synes det er mye nok nytt til at den liksom den føles helt annerledes ut da. Men sånn storymessig så er den ganske lik. Så jeg ikke så ikke vær så bekymret for det. Hvis dere har skjedd den forrige så Nei, jeg vil ikke si det. Hvis dere har skjedd den forrige så har dere en viss interesse for det. Så når vi da snakker om de ekstra scenene, så kommer det til å spoile det hvis dere ikke har sett den nye versjonen. Så ja, ok, gutt. Det oppleves som, det er jo en helt ny film. Den er dobbelt så lang. Plottet er... Den er dobbelt så lang. Trenger ikke å si noe mer, vet du. Ja, det er jo bare... dobbelt så mye film, er det klart det er mye nytt. Det er jo det... faktisk over 50% nytt. Men det som skjer er at, i hvert fall fra den forrige, der du føler hoved... Altså, du kan si at hovedskurken skiftes jo. Det er jo en ganske stor ting. Ja. Før var det jo, i den gamle, så var det jo, det er jo Steppenwolf, som var den hovedskurken i den første. Men han er jo plutselig en lakei for den ordentlige bad guyen. Ja. De sier litt sin Thanos. Absolutt. Darkseid. Plutselig er han med i spillet. Og det gjør jo ganske mye forskjell. Det gjør veldig stor forskjell. Fordi at den første filmen,
Da føltes det jo ut som at han, her er bare en slem fyr som heter Steffen Bull, som, ja, hvorfor er han her? Ja, han er bare fæl, han. Så ja, slem. Kom hit, så skal samle et par bokser, og så skal han ødelegge jorda, eller sånn, sikkert. Ja. Og de boksene, moderboksene, sånne, morboksene, sånn de heter. Morboks. Du fikk jo faktisk historien bak de her ungen. Og hvis du ikke har lest komiksen da, ikke sant? Det, altså, det, så... her kan, det her kan nesten trekkes en parallell til Ringenes Herre. Du vet den første filmsekvensen, der det er den store kampen mot Sauron for lenge, lenge siden. Ja. Vi får basically se hele den kampen i den filmen her da. Ja, meningen det... bak dere boksa. Ja, altså, så for mange tusen år siden sikkert, så var det... En tidsepoke i jordas historie som heter The Age of Heroes. Ja. Der de forskjellige rasene på jorda på en måte spilt på lag, på en måte. Det var Atlanteran. Eller folkeslag, kan vi si. Ja, så er rasa. Ja, jeg mener. Oi, shit. Ja, men de mener han puster under vann, og de andre han bor på øy og er dama. Ok. Og så kommer det en kis som har en grønn... Mulig, vi må kutte ut dere her. Ok, nei. Videre, Jassi. Ja. Og ja, jeg vet ikke. The New Gods og The Old Gods er jo et sånt konsept som kastes rundt i DC-universet, som er litt sånn, jeg vet ikke helt hva greia er. Men The Old Gods er basically Ares og Zeus. Mm. Sammen med Atlanteran og Amazonan og mennesker. Mm. Det er en slags superhelt versjon av Ringenes Herre fantasy, vil jeg si. Ja. Som en sånn legende. Og da kommer han Darkseid og skal ta over jorda, og så går ikke det så bra fordi Zeus har strøm og Ares har øks, whatever. Det skjer seg, da. Mm. Det er jo litt grunnen til at det skjer seg, ja, for at de kaller jo det her for The Age of Heroes. Mm. Og det er jo fordi at alle de ulike typer folkeslagene og gudene og alt liksom eksisterer på jorda, forener seg, går sammen som et team. Og klare å slå den badassen her. Mm. For den badassen her, han har, det er ikke den første verdenen han har lagt i ruiner. Det er ganske mange 10.000 han har tatt før. Så det her trodde jo skulle være en sånn walk in the park. Mm. Men det ble det jo ikke. Det var liksom hverdag for han å liksom bare ta over en verden. Så plutselig så... Han driver late etter noe, I guess. Ja. Jeg trenger ikke å si så mye om det, sånn det har ikke noe betydning sånn egentlig, men han late etter noe som heter The Anti-Life Equation da. Men her er det bare at han viser den scenen her. Er veldig, veldig viktig, fordi at også i den originale versjonen av Justice League som kom i 2017, da sier jo også Batman, eller nei, ikke Batman kanskje, det er Wonder Woman, som sier, en av dem som sier det. The Age of Heroes will never come again. Will never come again. Sier Batman. It will, it has to. Ja, og det er bare sånn, hva betyr det? Hva betyr det? Hvorfor? Altså, the Age of Heroes, hva, har det vært noe Age of Heroes før? Liksom, hvem er det? Det? Der var jo vi før vi fikk den filmen der. Ja, ja. Ja, nei, så poenget er liksom bare det at tydeligvis så hadde noen en plan med den første filmen som ikke ble gjennomført. Og det er litt sånn trist, i hvert fall med tanke på settingen det skjedde i. Mm-hmm. Så ja, nå har jo på en måte fansen samlet seg og begynt med hashtagger og sånn, men du trenger ikke noe mer for å gjøre endringer i verden nå til dags. Og de har jo drevet på med denne hashtag Restored Snyder Cut. Gi Zack Snyder sjansen til å lage den filmen han egentlig ville. Mm-hmm. Og takk for det. Og nå når på en måte DC sitt filmunivers på en måte, ja, vaklet og datt sammen og død. De hadde ikke noe tap. Nei, ja vel, greit, kos deg, snakk, sa de. Og så fikk han noe til å lage her i filmen her. Jeg vet ikke hvor mye budsjetten fikk jeg, men det var nok ganske mye. Og det er ganske mange nye scener som han har reshootet. Jeg tror det. Det må jo være det. Ja, det må jo være det. Den kan ikke ha, så mye slettet scener. Mm. Det var ekstra film. Og det har jo vært eksepsjonelt med hype rundt denne filmen her. Ja. Så jeg var litt der sånn, jeg begynte å kjøpe inn i hypen, hvis det uttrykket er... Som på norsk, det er jeg litt usikker på. Men det spiller ingen drikker. Og jeg nekta. Jeg husker du begynte å få litt hypen opp. Jeg nekta lenge. Det var ikke før du sa, nei, jeg må se Man of Steel og Batman vs Superman igjen. Og så skal jeg prøve å lade opp. Tenkte jeg, ja nei, jeg må gjøre det samme her også. Og så begynte jeg å tenke mer og mer på det. Tenkte jeg bare, nei faen, jeg vil ikke.
Jeg vil ikke, for jeg husker sånn den skuffelsen av Batman. Jeg ville ikke ha en sånn ny skuffelse. Nei, jeg var ikke på kino og så Justice League en gang når den kom ut. Jeg så han på TV-en i stua til morsan, som et halvt øye åpent. Det var bare sånn, ja, det, men det sier jo sitt da, når det er en Justice League-film, at du bare tar den sånn casually. Yep. Jeg trodde, for å si det sånn, når Endgame kom, du tenkte at du skulle ta, altså, med Avengers Endgame. Du ville ikke bare ta den casually i stua til mor di. Nei, da var det bare å hive seg til kinoen med en gang den var ute. Ja. Så på en måte, når det kommer til en Justice League-film, så skal du kjenne litt på hypen. Da skal du, da skal du akkurat den samme følelsen vi hadde. Men greia var, jeg var skeptisk nå da, siden... Ja, med god grunn. Once bitten, twice shy, og nå har jeg blitt twice bitten. Så, ja. Twice shy? Jeg var i hvert fall bare helt ferdig med å ha trua på DC i hvert fall da. Ja. Samtidig så er det litt sånn, ja, de har jo sikkert sluppet tømmene på dette beistet som heter Snack Cider. Ja. Snack, ass. Altså. Ja, og ja, det har han faen meg gjort. Han har virkelig bare fått gått gått crazy. Han har fått lag sin film. Ja. Det er en grunn til at filmen heter Zack Snyder's Justice League. Og den nå er vi jo, det er jo ikke lenge siden vi har sett den nå. Nei. Og vi er enda litt i hypen, men jeg sier det bare. Det er levert. Det er levert. Det, jeg var det er fire timer film, så det er lenge. Den kvelden i dag ble så jævlig mye bedre enn jeg hadde regnet med. Ja. Og jeg hadde ganske store forhåpninger til den filmen der. Sånn, against my better judgment. Men jeg trodde dette kom til å bli bra. Jeg hadde hørt noen anmeldelser der det var sånn, ja, det er noen sånne småting her og der som ikke funker, og tempoet blir sånn tregt av og til. Så ble jeg sånn, jeg trodde ikke. Bare, og så satt jeg med noen sånn. Jeg hadde litt trua, men jeg hadde ikke trua at jeg skulle få den følelsen jeg sitter med nå, altså. Jeg sa jo det tidlig i filmen, etter bare første scenen. Faen, jeg tror faktisk jeg har begynt å ha ordentlig trua nå. Og jeg var sånn, jeg tenkte allerede, bare sånn, ja da, den første scenen var bra, men... Altså, på slutten, etter den store kampen var ferdig, der liksom hele teamet liner seg opp. Justice League har nettopp beseiret sin første store fiende og utkjempet sin største og første kamp sammen. Og de står der, og kamera paner over dem liksom. Og jeg sitter der og bare... Jeg fikk Justice League, og jeg er mega hyped, og jeg er fornøyd her jeg står. Sitt. Og da, den følelsen der sånn, yes! Den her følelsen var den man burde ha. Ja. Og han klarte. Han klarte å gi meg den følelsen. Og det er så kult! Det er så jævlig kult! Det er helt fantastisk, faktisk. Det er dritfett. Det er helt... Så det betyr at den filmen der funket for meg. Men la oss gå litt inn på, hva var det som gjorde at den funket i forhold til den gamle? Bortsett fra at det var mye, mye mer ekstra. Det er fordi jo mange av scenene som var med i den originale, som har blitt omstrukturert. Kan vi gå litt inn i dem, hvorfor noen av de scenene funket? Åh, det er jævlig vanskelig å si. Så du kan generalisere det og si liksom det at, ja, de har fjernet den liksom... Joss Whedon har jo en tendens til liksom, ja, nå ble det litt seriøst, nå må vi ha en joke. Og så kommer det en joke, og så går det videre i neste scene. Do you bleed? You will. Yeah, something's definitely bleeding. Yeah. Ja, det er noe som blir det. Oi, oi, oi. Ja, gud, jeg heter Batman, og litt vondt i knæ i dag. Ja. Oi, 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 oi. Batman holder på å bli knæbla av Superman. Tonen her er at Superman har nettopp kommet tilbake til livet, og... Vet ikke hvor den er han, men han kjenner igjen Batman som prøvde å drepe han rett før han døva sist. Og han ser Batman og bare, du skal dø. Og Superman er faen meg skummel, siden det jeg liker med er greiene er at de setter opp liksom sånne alternative timelines der de presenterer hvor farlig Superman er hvis han faktisk blir bad guy. Og der viser han jo faktisk en scene der han faktisk går på siden til Darkseid. Og da får du jo se Wonder Woman når du dør. Du får se at Aquaman blir stabba til døde av Darkseid. Alle sammen forsvinner. Hele greia med Batman vs Superman er jo det at Batman, han planlegger for alle mulige utfall. Ja. Det og det utfallet der Superman faktisk blir bad, noe som kan skje, og som det ser ut som man kanskje til og med planer om å realisere på filmlerettet, at skjer. Ja.
Hvis det skjer, så er verden ferdig, ass. Så men, i den scenen der, ja. Der Superman kommer tilbake og angriper Batman, ja. Da skal du være fucking nervøs for Batman, ass. Ja. Så Superman kan bare kikke på han, heldigvis, og implementerte han liksom en sånn throwaway line der Batman har fått sånne nye sånn handskegreier. Mm. Bare sånn casually, og bare sånn, ja, ok, greit, han jobber med noen handsker, Alfred jobber med noen handsker til Batman, whatever. Mm. Men som de, plutselig tåler laserbeamen til Superman liksom. Ja, oi. Og Parademon skuddene liksom, absorberer dem. Ja, ja. Ah, liksom, shit, handskene her funker liksom, ja, ja, ja. Så når Superman går på han, den scenen i kinoversjonen som kom i 2017, den var ganske kort, ja. Men i den her så er det sånn de han trekker det ut, ja. Først så ødelegges den venstre handsken hans, ja. Og så begynner han å skyte på den høyre handsken hans. Og hvis den gir seg, så er det et millisekund med det laserskynet, så er Batman bare ferdig. I sviske, liksom. Åh, oh, bare den, åh, oh, Gud. Så det, Batman sånn. Er veldig, veldig mye. Altså, Superman er veldig, veldig mye nærmere å drepe Batman. Drit nærme, du kjenner liksom. Enn i originalet. Åh, fuck, åh, oh, fuck. Spesielt siden de har spilt på dere hele greien, ja. Med at de har fokusert mye mer på det at fuck, jeg tror kanskje det er dumt å bringe en tilbake til livet igjen. Vi fikk jo sånn flashback, eller sånn flash til sånn parallelt univers-greier der han blir bad med en gang de planlegge å gjenoppleve den. Det synes jeg var jævlig kult, siden vi vet egentlig ikke helt hvor det universet her er på vei igjen nå. Nei, eller om det blir noe mer. Ja, nettopp, men til og med i filmen så er det sånn, så om de velger å faktisk twiste den filmen her til å bli den storyline der Superman blir bad, det vet vi ikke om de har planer om. Nei. Det kan fort hende. Og det synes jeg er jævlig kult, så når det der skjedde, så var jeg bare sånn, Jesus Christ, skal han faktisk drepe Batman? Blir det her nightmare-scenario, liksom? Skjer det? Mm. Men så kommer jo Lois Lane, da, og redder dagen, kind of. Men det er jo en... Hvis du ser Batman v Superman nå, så har jo i den filmen, så har du en scene hvor Barry Allen Flash kommer til Batman. Og yep. Fortelle det at han hadde rett om Superman. Og så skjønner han at jeg er for tidlig ute. Og så sier jo han det da, at hun, hva heter hun, Bertha? Lois Lane. Lois Lane. At hun er løsningen. Mm. Vi vet ikke om det, liksom, det var det han mente her da, men liksom, det liksom, det teaser seg at hun er løsningen. For hun kommer jo litt og redder dagen akkurat på den nippen han held på dør. Yep, så vi fikk jo se det at det er faktisk det, hun som er hjertet hans. Ja. Det er hun, rett og slett hun, kjærlighet redder dagen. Mm. Men hele den scenen der, egentlig bare hele struktureringen der, for det er ganske sent ute i filmen. Mm. Eller sent, det blir vel midt i, det er sånn 2 timer ute i. Ja, 2,5. 2,5 timer ute i. Mens det at Superman dør, det er jo egentlig en ganske svær greie. Ja. Og i den originale filmen, så rakket jo Vito Blunk før han var tilbake igjen. Mm. Du rakket å kjenne på at Superman var død. Yep. Og det er egentlig en ganske stor greie du skal kjenne på. Mm-hmm. Selv om man skjønner det liksom, ja, det er Superman, selvfølgelig kommer han tilbake. Mm-hmm. Men den oppbyggingen der, de bygde jo opp så mye med liksom, både med mora, Lois Lane, hvor mye de savnet, ikke sant? Det var veldig mye emosjonelle scener der. Det var veldig mye sånn i forhold til, eller det var litt i forhold til Batman sin skyldfølelse. Mm-hmm. Og apropos, det er Batman sin skyldfølelse. Det er en scene som er tatt vekk i denne kutten. Skulle ikke tro at det var noe som var tatt vekk sånn sett. Men det tror nok det er egentlig ganske mye. Det er ganske mye som er tatt vekk, og ganske mye som er omstrukturert, og ganske ser annerledes ut. For eksempel den hele siste fighten. Oh my god. Hele den, jeg bare si, arenaen det skjer på, det er jo helt redigert om, så det ser amazing ut. Husker du den scenen der Flash liksom... redda en sånn russisk familie og dytta dem på en sånn bil og bare Dostojevski! Ja, ja, og så var han så fornøyd for at han redda til to stykker, og så plutselig kommer Superman flygende med en hel bygning full av folk. Mm. Det der er jo sånn at de prøver for mye å være morsom, ikke sant? Det funker ikke. Men igjen, hva jeg skulle si, det er en scene der som er tatt bort helt de har strukturert om. Det er når de finner ut bare hvordan finner ut dere der med hvordan vi skal gjenoppleve Superman. Mm. Der er det ganske forskjellig, de to versjonene.
enige der at du får det der med motherboxa. At du får historien bak dem, og at de er ikke nødvendigvis ond. De kan enten lage for å ødelegge, eller de kan lage for å regenerere. Det er alt avhengig av hvem er det som styrer. Det kan være noe bra. Det kan være noe dårlig. De er hverken enten eller. Ja, de er ikke ond i seg selv, nei. Nei, og de er ikke gode heller. De har en slags natur som... Ja. To be fair, den er ganske vagt beskrevet. Ja, ja. Så det, den, hele den greia med at de finner ut at den kan brukes til å gjenopplive et menneske er litt sånn... Litt tyng. Men den var... Den var tyngere. Den var tynnere, det er liksom ja. En poeng. Den var... Altså, den var... Altså, den var... Den tråden var ikke eksisterende en gang. Mm. På den forrige, så nå fikk du i hvert fall litt mer. Ja, først var det sånn, død, magisk boks. Litt farfetched at det bare skal funke. Hvor mye, du kan lage lyn, ikke sant? Det er greit, lage litt lyn og så... Resurrection machine, I guess. Ja. En ordentlig jumpstart. Jeg headstart kablene nå da. Det er litt sånn. Få i gang den der supermannen vår. Ja, ja, nå, ja vi skal, nå skal vi gi deg en real boost, så kommer du tilbake. Så. Ja, det, det gjør glatt. Men ok, men, fair enough. Det, men da fikk du i hvert fall, du fikk i hvert fall en litt mer, du fikk i hvert fall en tråd. Mm. Der det ikke var en eksisterende tråd, der fikk du i hvert fall en liten tråd. Og så ikke minst... Så droppet de den scenen med der de hjelper på å diskutere om de skal gjenopplive den eller ikke. Det moralske dilemmaet der, hvorvidt de skal la han få lov til å være død, eller om han skal gjenopplives, det er ikke det dilemmaet som er dårlig i seg selv. Det er et ganske interessant spørsmål. Mm. Men det var bare sånn som det var i den originale, det bare funket, det var veldig kunstig. Mm. Det var jo litt... Et veldig godt eksempel på hvorfor Avengers funker, den første Avengers-filmen funker, og hvorfor den første Justice League-filmen ikke funker i det hele tatt. Det er i Avengers, så er det en hel gjeng med folk som har masse uenigheter og egentlig ikke liker å være sammen. Masse intriger, masse spenninger, så de klarer å redde for å klare på en måte å vise, de klarer på en måte å filme det såpass at de illustrerer det veldig godt og får ut å bygge opp den spenningen og den tensionen, og så skjønner de vi må jobbe sammen, og det er jo da du får det legendariske øyeblikket, den første Avengers-filmen, der liksom, der alle sammen samlet, og du får Avengers-melodien, og det er ikonisk, du vet hvilken scene jeg mener, det ikoniske Avengers-øyeblikket. Men dere, du, gå og gjør det, du, gå og gjør det, og du, Hulk, smash, gå og knus. Det er liksom, yes. Før det er liksom bare du har mer. Yes, der time begynner å funke. Der kommer den, ikke sant? Og da liksom, oi, funker. Og så har du i... Det var jo litt sånn... I Justice League-filmen, da. Grunnen til at Avengers funket, var for da klarte de å bygge opp det. Mm. Her er en gjeng som ikke funker i lag. De er dritforbannet på hverandre. Vi forstår hvorfor de er forbannet på hverandre. Oi, og så klarer de å finne sammen og jobbe som et team. Mm. Justice League-filmen. Hva er den? Si, jeg vil si at... altså, fokuset i den filmen her er liksom ikke på dynamikken og vanskelighetene med å begynne å jobbe som et team. Det er liksom ikke den store greia. Nei. Men det er der. Ja. Og det blir bedre, og det er litt kronglet til starten. Samtidig så er det sånn... Avengers er bedre på det. Ja, ja. Og det er greit. Men det er en team-up-film her, med masse sånne legender som kind of ikke egentlig trenger hverandre på mange måter. Nei, det er jo sånn stand-alone, altså lone wolves, liksom. Mm. Ja, den hele gjengen. Men sånn, ja, det er sånn tema med at alle på en måte har, alle på en måte lærer å finne ut at de liksom, jeg bor på den planeten her, jeg må kind of beskytte den. Mm. Man kan jo like så godt gjøre det med folk som, er i stand til å gjøre det, og hjelpe meg med det. Så det... Nei, jeg vet ikke. Det bare... Det, alle sammen er litt der at faen, fuck verden da. Mm. Men det blir til slutt, og måten det blir på funke, synes jeg. Selv om noen ganger... Fokuset er ikke på det, spør du meg. Nei, men det er jo det som er litt å probleme også da. Eller sånn, i hvert fall i dem hvorfor den ene funker, hvorfor den andre ikke funker. For da, det var som jeg sa, i den originale Justice League-filmen, så er det veldig kunstig. Og så har det er veldig, veldig, veldig kunstig, og så plutselig skal du få inn et sånt moralsk dilemma om skal vi virkelig få han i livet eller ikke.
Og liksom, så skal du liksom begynne å bygge litt på intriga og sånn. Du har en sånn liten sånn, bitchfight mellom Batman. Man kaller det bitchfight mellom Batman og Wonder Woman, kan jeg ikke tro det. Men i hvert fall er liksom han sier enen der du anklager liksom Batman for at du har bare så dårlig samvittighet fordi at et eller annet for at han døde, ikke sant? Og så tar jo Batman og snapper tilbake med et eller annet om kjæresten hennes, og så klikker de i vinkel på hverandre, og så bare... Ja, det går ingen sted, liksom. Nei, og så bare, det begynte jeg sånn, hvor kom den her fra? Hvor, hva er den? Og så fikk jeg liksom følelsen, da bare, ok, her har vi bare en gjeng, nå ble de samlet, og så krangler vi litt, og så må vi gå sammen, og så, oi, der var han i liv igjen, og så går vi til han som bare tydeligvis er slem. Vi vet ikke hvorfor han er egentlig, han er bare slem, så må vi stoppe han, og så jøgler vi på veien. Ja. Og the end. Yes. Men, i den nye versjonen, du får karakterforklaring og oppbygging med Cyborg. Herregud, det er en helt annen karakter. Absolutt. Med bare dynamikken at du har med intrigene med han og faren. En ting vil jeg si at gjennom alle disse karakterene her så er det ganske mye sånn far og sønn dynamikk da. Ja. Så med Superman så får du også ganske mye av det. Men sånn, akkurat det blir jo ikke gammelt da. Nei, men du har, men de har jo noe til felles der. Superman med to fedre, ikke sant? Som han, i hvert fall i den versjonen, altså han har jo to fedre. Men her har han jo, i Man of Steel, har han jo på en måte fått møtt begge. I hvert fall ene bevisstheten til sin biologiske far har han jo fått møtt. Og så har han jo sin adoptivfar, som han så, også, så død foran øynene sine, ikke sant? Veldig mye emosjonelle bygging med, i forhold til med far-sønn-relasjon der. Barry Allen, han har jo, ja. Det er jo, er jo ikke sant, far og sønn forhold, Cyborg, far og sønn forhold, Batman, mistet begge foreldrene sine, ja, Aquaman, han har jo ikke akkurat, han har et anstrengt forhold til sin mor, han har ikke et forhold til sin mor, eller mer, og så har han jo faren et forhold til sin far, som er godt, altså det er alt, det er noen fellestrekk her, ikke sant? Det er det. Men bare det at du får den oppbyggingen her til Cyborg, ja. Og, ja, både til Cyborg, men Barry Allen også. Kan vi? Ja, vi kan gjerne gå på den oppbyggingen av Barry Allen, for det var ikke med i originalen. Barry Allen, introduksjonen av The Flash. Da lo vi veldig godt. Hvorfor? Fortell oss litt mer om den scenen her, du Rasmus. Jeg må bare slutte å flyre. Okay, det er pølsa involvert. Det er pølsa involvert. Og kleine sanger, og kleine bare, blikk. Kan jeg bare si det at med overlegg når den scenen her spilte seg ut, så slapp jeg bare løs mine koffertanker. Jeg liker å tro at det var på en måte litt mer villig at Zack Snyder laget det, sånn at det skulle være mulig, men whatever, ok, greit. Jeg hadde hørt på forhånd at folk syntes at Flash sin introduksjonsscene var awkward, ja. Og ganske creepy. Ja, det var jo det. Og det er litt sånn, men hvis du kunne ha stoppet tid foran en pen dame, og da flygde pølser rundt deg. Let's be honest. Greit, uansett hvor moralsk grei du er, altså du tar et lite øyeblikk til å i hvert fall appreciate a pretty face før du henter inn din, kaller din persona og bare sånn, ja, god dag. I'm cool with your awesomely prettiness. It's not... Greia her med Flash er at han er en sykt klein og awkward karakter. Og det kommer ut ifra karakteren, eller han skuespilleren har valgt å spille rollen, tror jeg. Han tror jeg er rett og slett en liten freak. Så greia er at Flash skal på et jobbintervju som hundepasser eller noe. Ja. Han henter frem resuméet sitt og begynner å snuble i ord og... Bare så klein at jeg bare blir sånn, nei! Nei, fuck it, Joss Whedon er faktisk bedre på sånn awkward og awkward humor-karakterer som er det her, her ser ikke bra ut. Da begynte jeg å bli nervøs. Og så kommer Iris Wells. Iris West, ja. Wells, ja. Wells, det er Dr. Wells. Ja, det er jeg blander. Ja. Uansett, hun forstår på bilen sin, det kommer en trailersjåfør, mister burgeren sin, vi får se et slow-mo. Shot av et sesamfrø som ramler mot kamera, og jeg bare tenker Zack Snyder.
Nei, ok, greit. Jeg har ikke sett et slow-mo shot av et sesam fra før, så... Let's go. Uansett, han krasjer med Iris West. Så hun flyger ut av bilen sin. Flash gjør som Flash gjør, beveger seg veldig fort. Spring bort til hun mens hun dett mot asfalten og kommer til å dø. Stopper opp og bare, oi, du var pen. Det er ikke bare å stoppe opp, det er en lang scene. Det er musikk, han står der og stirrer, og det flyg pølser fordi den bilen har jo krasjet med... Veldig clean musikk. Jeg lå i sofaen og lo meg hjert. Den bilen krasjer i pølsebod som står ved siden av det også. Det var det, vet du. Det var det. Så det flyg pølser i slow-mo ved siden av begge toene, mens Flash står der og kikker på Iris og er litt sånn... Oi, du var fin. Flyr det pølser der, og jeg sitter der, og du bare, ja. Og jeg begynner. Putt pølser i kjeften på! Putt pølser i rumpa på! Putt pølser i nesa på! Putt pølser, og så mens jeg sier det, så putter jeg ned pølser i lomma. Og jeg bare, putt pølser i lomma! Putt pølser i øret på! Og det var jo... Jeg bare begynte å snakke om å putte pølser overalt, og du bare... Ja, vet du, jeg lå jo ned i sofaen og lo fra før, fordi at hele den scenen der, den er så rar og klein. Hvis dere har sett en serie som heter The Boys, så er det et klipp der i sesong 1, der du har en flyvende delfin som plutselig i slow motion som blir kjørt over. Jeg fikk litt den følelsen. Mm. Ja, hvis dere har sett den, så vet dere følelsen. Ja, dere vet den følelsen i kroppen dere sitter igjen. Bare kleinere. Når dere kikker på en serie og bare... Hæ? Hva er det som skjer nå? Ja, det er litt sånn... For den scenen der, den var så lang og klein, for du putter på liksom den der kleine musikken i bakgrunnen, liksom, og så har dere sånn der kleine blikket sitt på, litt sånn... Ja, du var fin da! Du skjønner ikke hva jeg mener. Så jeg lå jo helt på bare, nei, men hva er det her, liksom? Det er en klein kjærlighet. Det er en forskjell på kjærlighetsscene. Du har gitt meg et flygende sesamfrø, ok? Og så plutselig så ligger jeg liksom og ler litt på grunn av dere der, og hele situasjonen. Og så, jeg la ikke merke til dere pølsene en gang, og det var mange. Og så plutselig begynner jeg å høre Rasmus si, og putt pølse i kjeften på, putt pølse! Jeg bare, er det pølsa også? Så nei, gud, da ble jeg på den scenen der, og så det ble for mye for meg der. Ja, det var for meg, liksom. Og vi bare satt der etterpå, vi kan skjønne hvorfor folk synes dere her var too much, men vi synes det var... Jeg elsker det. Herregud, hvor morsomt det her var. Det var dritbra. Også på en måte, når det scenen er ferdig, han tar imot og legger han ned på bakken, og hun ser litt thirsty ut, og så... som du gjør, etter en bilulykke. Det blir jo litt klam i hakket. Også... Ja, men hun ser jo ikke sånn ut. Hun har en litt sånn sexy look. Ja, men... Du har nettopp holdt på at deva hadde gått jæklig fort og alt, og så da har du ikke sexy look. Ja, men, da skal du ha litt mer sånn... Men det som jeg sa... Ja. In the heat of the moment. Hvis du er... En pen dame, i din beste alder, og flyr gjennom lufta, blant tusenvis av pølser. Det blir litt prima, det. Jeg vet ikke, jeg prøver bare å finne en logikk i en dumme scene. Den var så rar. Uansett da, så når alt er ferdig... Så springer han tilbake og setter seg i hundebåsen. Ja, og fordi, hva tar han fram i den hundebåsen? Han tar fram masse pølser fra inni lomma si. Oi, han her har jo hundeteket. Ja, ja. Jeg går alltid rundt, og så sier han at jeg går alltid rundt med pølser i lomma i tilfelle et eller annet. Nå starter jeg. Nei, vet du hva? Nei, men det skal de ha. Jeg var ikke veldig glad i Barry Allen og Flash i den originale. Jeg var kanskje den eneste av liksom, de superheltene der castingen jeg ikke var fornøyd med. Men vet du hva, etter det der i køtten der, det er greit. Mm. Den kleine Barry Allen der, det funket. Jeg hadde hørt at folk syntes Barry var litt kjipere etter den versjonen her enn kinoversjonen. Ja, det er jo klart det. Jeg er... Helt uenig. Den er litt annerledes. Den er litt mer klein. Ja, men han... Mye mer klein. Men, nei, ass, det funker. Siden han får også mye mer sånn faktisk dybde i form av forholdet med faren sin. Mye mer dybde for han. Og mye mer respekt i form av de ferdighetene han faktisk har. Siden Kisen kan springe tilbake i tid. Ja.
Og det får faktisk en ganske betydelig... Altså, den ferdigheten får en ganske betydelig rolle i... Og fyren er smart her. Også, det kommer fram. Mm-hmm. Han er ikke bare en klen jøgler, mm-hmm. som han var i originalen. Yes. Han er ganske... Ferdighetene hans, eller kreftene hans, er ganske amazing. Yep. Og han er en ganske så habil forsker. Altså, det jeg synes er kult, det her er super spoilers, by the way. Men ja. På slutten av filmen... Gi den til meg! Gi meg spoileren! På slutten av filmen der... Selv om jeg har sett den. Altså, greia her er jo det at de prøver å holde unna altså ligaen, altså The Justice League, de prøver å holde unna Steppenwolf fra Cyborg mens han separerer The Mother Boxes, sånn at enhet The Unity, som det heter, som er den tingen som skjer som ødelegger jorda, og som gjør det sånn at Darkseid, altså hovedbadguyen her, vi kan snakke litt mer om han senere kanskje, sånn at han kan komme til jorda og ta over. Det er noe på jorda som han vil ha. Jeg trenger ikke si noe mer om det. Uansett da, hvis de motherboxene klarer å kombinere seg, så sier det, og så stopper jorda. Alt dør. Mm-hmm. Sånn. Ja. Og det skjer jo det. Så det er litt krise det der. Så, ja. Så det som skjer er at Flash springer ring for å bygge opp nok ladning, så at den kan gi Cyborg et lite støt, så at den faktisk får nok kraft til å separere dem. Ja. Det er planen. Før de rekker å få på plass alle brikkene for å utføre den planen, så blir Flash skutt og snubler. Ja, han snubler ganske mye i filmen her. Ja, han snubler ganske mye faktisk. Men ja. Litt for mye kan du faktisk si. Men uansett, han snubler. Når han snubler Jason Momoa, eller Aquaman, når han slutter på slåss mot Superman, det var ganske gøy. Det var faktisk kjempebra. Men ja, nei, tilbake i den fighten. Ja, når Jason Momoa, etter at han har snublet, og han bare kikker på han og bare peker på han, og sånn, og bare, sorry! Åh, elsker. Veldig bra. Kjempebra. Men ja, nei, han snubler. Han snubler, og det gjør det sånn at The Unity forekommer. Det, ja. Noe eksploderer. Verden blir revet fra hverandre på atomnivå, basically. Ja. Superman også? Superman blir revet i biter, han dør. Alle dør. Ja. Hele jorda dør. Ja. Darkseid har vunnet. Darkseid har vunnet. Ja. Det er faktisk over. Ja. Men, så, Barry Allen, da-da-da-da! Og det som er litt så fett er at han har jo etablert det der at vi har en regel, noe rart skjer med tiden når jeg springer for fort. Mm. Jeg synes det er skummelt, jeg kan ikke gjøre det, fordi jeg kan fysikk, jeg vet hva som skjer hvis, altså, fucking tid kan ikke gå baklengs, da skjer det mye rart. Så når de, nå har jeg ikke noe valg. Han gjør samme greia, han må gi støt til det, motherboxen for å vekke Superman, for eksempel. Og der ser du på en måte at boksen begynner å dette opp igjen, før den gir en støt. Så vi har etablert allerede der at den kan gjøre noe sånt. Men når den står der og bare ser hele verden revne, det som er litt kult er at den bruker faktisk der facing poweren sin også. Mens verden eksploderer i trynet på han, så gjør han det, han vibrerer så fort at den... Ja, det går, han, bare går gjennom. Ting flyger gjennom han. Ja, så han, derfor blir ikke han revet opp på atomnivå. Så han står der liksom, mens the end of the world literally bare gir verden fra hverandre gjennom han. Og i det illustrerer bare, også veldig godt egentlig hva for noen krefter som er i The Flash. Ja, han kan stå der og bare se på at verden eksploderer rundt den uten å dø selv. Ja. Og når han står der, så er det bare sånn... fuck, kanskje det er på tide å bryte regelen min. Og den scenen der, den indre monologen hans, så bare, ok, det her er når, det her er moment of truth. This is my moment, liksom. Ja. Og da får du jo også høre at han snakker med faren sin. Det er sånn at han har en faren til, altså faren til Barry Allen Flash er veldig, han sitter jo i fengsel for mordet på Barrys mor og hans kone, som han spoiler, ikke har begått. Men det tror politiet, eller de tror at det har han gjort. Og Barry prøver å jobbe febrilsk for å prøve å få han ut. Og prøve å komme seg inn i kriminologi, eller et eller annet sånt etterforskningsteam. Han får seg ikke helt jobb, sånn er, og hjelper litt sånn styr med om han skal ta utdanning av det. Og faren prøver å si, nå må du slutte opp med det her, og få glemme meg, og få leve livet ditt. Vær en mann, eller bli en person, lev ditt liv. Du er en av de beste. Ja, du er en av de beste. Du er en av de beste. Og den monologen, altså den dialogen der, eller med faren, for den er ganske emosjonell, den spilles jo. Mens han har sitt, sånn, sitt øyeblikk, når han springer der. Bryter regelen sin. Han sier det til faren sin, bare sånn, se pappa. Jeg vil at du skal vite det.
Her er jeg, blant de beste. Og så klarer han det. Det er ganske emosjonelt. Springer han imot det punktet som... Det er ganske mye daddy issues her. Det er veldig mye daddy issues. Sykt mye, faktisk. Men, ja, men det uansett, som er fett, det er veldig fint øyeblikk. Han springer gjennom rett og slett verdens ende mot det punktet som han burde ha vært på et par sekunder tidligere. Men han springer men han springer dit så fort at han rett og slett spoler tilbake verden ved siden av seg. Ja, så fort springer han. Så når han kommer frem dit han skulle, så er Cyborg faktisk hel og i livet igjen. Åh, det er så pent. Den scenen er så kul. Og gir han det støtet han trenger for å faktisk rive boksene fra hverandre. Åh, my god. Boksene blir revet fra hverandre. Steppenwolf ser i det hele. Åh, det slaget der. Hvordan er det skjer da? Han, for alle heltene gir Steppenwolf en siste sånn smekk. Ja, det starter med at liksom, yes, det Barry Allen klarte, og Cyborg klarte. Og så reiser Steppenwolf for seg og sett at det er skjedd, og så skal han ta og angripe dem. Men nei da, nå får du en trident gjennom kroppen, og der var Aquaman og holde den opp. Og så blir den klinket til, jeg tror det er Superman som klinket til, så den flyger gjennom lufta. Og så kommer vår gode Wonder Woman, og kappa av en heve. Det vi må skyte inn her, er at vi har faktisk ikke nevnt det, men det som har skjedd på det tidspunktet her er at det har åpnet seg en portal til der Darkseid er. Og Darkseid har de bygd opp som den store, slemme ulven her, skal du si. Steppenwolf er jo egentlig bare en lakei. Han prøver jo motivasjonen hans for å ta over jorda og gjøre det der, er jo bare for å please Darkseid, siden han har jo tydeligvis gjort et eller annet som gjør at han ikke er så særlig. Han er forrådet. Ja, et eller annet. Vi får ikke vite så mye om hva greia der er, men han er basically bare en liten pusling som... Men du får, i kontra den originale kinoversjonen, så får du en grunn til at han er der. Ja, du får vite i det hele tatt. Ja, og det er veldig mye mer oppbygging rundt det. Og det, den måten de etablerer Darkseid på, du får se et par sånne what-if-greier der enn hvis han faktisk kommer til jorda. Og du får jo se faktisk når han kom til jorda, og helt på å ødelegge jorda, men at de klarte faktisk å beseire han. Yep. Og da var han tydeligvis ung og hele greiene. Så vi får ikke vite så mye mer om Darkseid enn at de bygger opp det at han er skummel på en veldig effektiv måte. Han er stor og slem, han. Ja, han er stor og slem, han. Og selv om han har mistet sitt viktigste våpen, så sier han jo basically på slutten, ja, vi gjør det old school, og så får du se hele arméen hans. Det som var greia her var at Steppenwolf klarte å få til den jorda, han åpnet jo en portal, sånn at Darkseid kunne jo rett og slett faktisk bare gå 3 meter og så være på jorda. Og hvis det hadde skjedd, så tror jeg kanskje vi hadde vært ferdig. Men det som skjer da er at de klarer jo faktisk å gjennomføre planen sin, og rett før den portalen til Darkseid, som nettopp har snudd seg og kikker på, lukker seg, så flyger Steppenwolf gjennom lufta, og Wonder Woman hopper, og mens hun flyr, kapper hun av en heve. Og hodet datt av rett i portalen. Lander på tronrommet til Darkseid. Og hva gjør hun så? Tråkker på heve og knuser under foten sin. Det er brutalt. Din amatør. Og det verste av alt er at det der er et sånt tidspunkt som er sånn skikkelig defeat, liksom. Målet til Darkseid var innen rekkevidde. Men de spittet i trynet på henne og lukket portalen. Og drept onkelen hans til og med. Det blir jo for så vidt ikke etablert at Steppenwolf faktisk er onkelen hans sammen, men det er sånn, whatever. Han er lakei. Ja, Steppenwolf og onkelen til. Darkseid. Men sånn, familiedynamikken der er irrelevant, så de fokuserte ikke på det i filmene da. Steppenwolf er kind of en lakei da, til Darkseid. Darkseid er the big bad av DC-universet. Han er deres Thanos. Så Darkseid fikk bare sånn, yes, her er alt du ville ha. Nei. Heltene på jorda, de sa, fuck you, drep onkelen din, kappa høvet av henne og kastet henne i trynet på deg. Og da bare Hva gjør han da? Bare sånn, ja, men det er bedre greit, ja. Old school. Vi bare kjører med romskip, vi kommer og tar dere. Og her er jo... Gud. Her er jo en veldig fin overgang til det neste vi kan prate litt om. Det er masse ting vi kunne ha snakket mer med filmen, nei, bare som det er sagt. Ja. Bare hvordan Steppenwolf, hvordan han ser ut i filmen. Ja, de har gjort ferdig datagrafikken. Ja, han ser bra ut. Han ser bra ut. Det er ikke spoiler sånn i Dawn of Justice, Batman v Superman, som du sa. Oi,
Hva heter den? Han der, Doomsday, ja. Doomsday ser ikke ut som trollet fra Hobbiten. Mm. Steppenwolf, han ser bra ut. Mm. Hele den, på en måte, borgen, de bygger opp en borg. Mm. De bygger opp en base, og den ser bad ut, og den ser skummel ut i den forrige, nei, forlatt by. Mm-hmm. En forlatt by. Og der synes jeg faktisk teamdynamikken funket veldig bra i den action-sekvensen der de angrep den basen nå. Så ja. Der har du en plan. Det er for så vidt det eneste punktet der de på en måte... Ja, fuck folkens, vi har faktisk en plan her. Vi skal gjøre dit, og så skal vi gjøre datt. Og det har skjedd ganske mye. Altså, Cyborg, han har jo et ganske sånn turbulent forhold til faren sin. Mm. Det er egentlig alt for mye i det. Men rett før de lager den planen, så har han faktisk sett faren sin tue for øynene sine. Mm. Han er ikke happy, ass. Nei. Og det er ganske mye spenning her. Og de er... Altså, den teamdynamikken, den bare funker mye bedre. Ja. Det er mye mer dark. Det er veldig mye mer... Det er DC-karakterene. Mm. Det er ikke et forsøk på å lage noen Marvel-greier med juggling og la oss vitse oss ut av det her. Ha, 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 ha. Mm. Nei, det funker ikke med dem på den måten. Nei. En liten punchline her og der, det er greit. Det er jeg med på. Men det er det ikke. Og det er... Oh, nei, det er... Det er så... Altså, hele den dynamikken der er endret. Det er... De er mye mer seriøse. De er ikke jugglere. Det er veldig store bottom line, jeg vil si her. Mm. Og det er det som gjør at det blir mye, mye bedre for meg. Barry Allen, altså The Flash, han er jo en litt sånn juggler, er han der. Men han er mer en sånn... På en måte en sånn barnslig kid, som bare... Mm. Kommer med en... De føles ikke så alt for farfetched, de linjene han kommer med. Mm. Samme med Batman også. Han har vel kun et par stykker som punchline. Yep. Og det er en som funker. What's your superpower? I'm rich. Mm. Den funker. Ja, den funker. Batman har jo ikke en sånn tradisjonell dynamikk her. Den dynamikken Batman vil ha i forhold til... Justice League er jo på en måte å være herrføreren og planleggeren, kind of. Og det har han. Og det funker her. I kinoversjonen så var det veldig sånn, han snublet litt, og var litt klein. Nei, ikke gjør det med Batman da, please. Nei, ikke gjør det med Batman. Så, ikke kødd med Batman. Jeg vil si det at Batman har kanskje ikke den beste arken her, men han har den der redemption storyline, ettersom han føler seg skyldig i form av at, for hvorfor Superman død, og det funker. Jeg synes alle karakterene her funker. De har en karakterutvikling. De gjør det de skal gjøre. Og så er det ganske store karakterer også. Så du kan liksom ikke... Du får ikke plass til det, tenker jeg. Men de får... Batman er på en måte den som har samlet dem. Som ser problemet. Og som samler dem. Og det får de fram ganske bra. Liten fun fact også der. De får også fram også veldig godt det der dynamikken mellom Batman og Superman, synes jeg. Mm. Eller, de får det i hvert fall til mye bedre. Og hvis du har lest litt av komiksen, jeg har lest litt grann, har jeg. Og det er faktisk at de toene der, de har faktisk en ganske sånn nært forhold, de toene. Mm, de er veldig gode venner. Veldig gode venner. Og Superman gir faktisk en kryptonite til Batman, som alltid skal ha innenfor lomma si, i tilfelle at han blir bad. Så at han skal knerte den. Og det gir Superman beskjed til Batman nå. Mm. Det er forholdet de utvikler seg. Så det... De har et komplisert, forhold. Veldig komplisert. Og det får de bedre og bedre fram her. Ja, i stor grad. Og det er viktig. De får i hvert fall fram det at Batman velger å faktisk ha trua på det. Ja. Jeg tror noen kanskje også skjønte det at det kanskje var han som holdt på å få fram det verste inn. Ja. Sånn sett. Så du må bare ha trua. Men jeg tror nok aldri Batman faktisk... glemme det at Superman faktisk kan ta knerten på jorda. Nei, men hvem kan vel glemme det da, hvis det hadde vært? Jeg synes hele den dynamikken der faktisk, når jeg kikker tilbake på hele filmuniverset her som helhet, så er det sånn, jeg synes det funker altså. Mm. Jeg synes den vinklingen der er god. Ja, de har sydd, med den filmen her, de har fått det å sydde sammen en god del, synes jeg.
Det reflekterer positivt på hele filmuniverset. Ja, for nå plutselig så blir Man of Steel og Batman v Superman, det blir en oppbyggingsfilm til Justice League-filmen, som er god. Man of Steel synes vi begge er en god film. Det, man kan ha litt delte meninger med den. Batman v Superman, det er ikke det beste som har laget, men hvis du ser Ultimate Edition så funker den bedre, og når den blir på en måte bygd opp til Justice League, hjelper. Og så har du tida etterpå, så har du Wonder Woman-filmen, som også kan, du kan se på at den er med å bygge opp litt ennå, egentlig. Det er jo en god film. Og så har du Aquaman som skjer etterpå. Og her får du jo faktisk, i Justice League-filmen, så får du faktisk en litt mer forklaring på hans kompliserte forhold til Atlantis. Og ikke minst det kompliserte forholdet mellom Amazonene og Atlanterne. Det er ikke nevnt i hele tatt. Det er noe andre. Ja, det blir ikke forklart hvorfor her eller da, men det er ganske sterkt etablert at det var... Det er folk det er to forslag som ikke er spesielt med andre. Og det... Så det er... Men igjen, det er som... Det høres kjent ut når vi tenker på verdenshistorien, liksom. Ja, ikke sant? Det, du kan forklare det, men altså, samtidig så... Man blir nysgjerrig, men det funker som det. Du har fått mye mer forklaring. Ja. Og det... Nei, det er bare hele universet her føles så utrolig levende ut i denne filmen her. Jeg har mer håp... Rett og slett. Og det er litt det neste jeg har lyst til å, har litt lyst til å, så jeg kriblet etter å diskutere litt med. Hva nå? Hva nå? For det er så bare, vi snakket jo veldig om at vi ønsket en egen Batman-film med Ben Affleck. Siste scenen der med Jokeren, med Jared Leto. For en scene. Jep. Siden det som er, det som er litt interessant her er at vi snakker jo veldig mye om sånn parallelle univers her og greier, og alternative greier, kavis og ditt og datt. Helt siden Batman v Superman kom ut, altså det er ikke bare det at Batman frykter det at Superman kan bli slem. Det kommer en keys fra fremtiden og sier til det at den blir slem. Punktum. Så allerede fra den scenen skjedde i den filmen, så har det filmuniverset her etablert det at det eksisterer et alternativt univers der det skjer, der Darkseid har kommet til jorda, tatt over, og Lois er død. Det får du se. Du får se det. Det er Superman som sitter og holder skjelettet hennes, liksom. Ja. Og da, ja, og she's da, my world, som han har sagt tidligere. You are my world, har han sagt. Yep. Da Da er ikke så mye som holder igjen Superman. Da blir han det Batman frykter. Og i det mareritt-universet der, ja, det der Flash springer tilbake fra og bare, shit, det her går ikke an. Og det er også det universet der vi har, vi har den får, siste scenen fra Justice League-versjonen her, som avslutter hele filmen med det. Der har en Batman vandrer med, han vandrer med Deathstroke. Det er, Deathstroke, ja. Det er en Flash som ser veldig sliten ut. Med litt nye high-tech ting som han sikkert har fått fra Batman og Alfred. Og Wonder Woman. Også... Wonder Woman var nylig død, virker det som. Og hun Mera. Mera var det, var ikke Wonder Woman. Mera var Wonder Woman, var nylig død, ja. Ja. For det får du se tidligere i filmen da. At hun, begravelsen hennes der hun brenner. Og alle Amazonene sørger. Og så av en eller annen grunn som vi ikke egentlig får presentert, så er Joker der. Altså, de trenger hjelp at Joker får et eller annet. Dette er jo på en måte et slags univers som vi ikke har fått vite noe mer om. Vi har ikke noe egentlig noen spesifikke historier fra det. Vi har bare glimt. Jeg vet ikke om vi får noe mer. Det er jo liksom det som er... Det er akkurat det var noe for at... Men vi får en ganske god dialog mellom Batman og Jokeren. Ja, han sikter veldig til der, alt, alle han har mistet som død. Og så sikter den veldig mye til at, sånn som du får se i Batman v Superman, den drakta til Robin i Batcaven. Jokes on you, Batman. Der er han Joker. Det, de sier jo ikke direkte, men det er veldig tydelig. Hva var han sa? Never send a boy wonder to do a man's job. For de sier jo ikke det i Batman v Superman, at det er Joker som har drept Robin, men vi som på en måte kjenner litt backstory vet jo at det er det som har skjedd. Og så er jo, da får jo du det, man får jo det bekreftet, ja, også i den dialogen der. Men så får vi jo en interessant ting her. Det snapper litt for han. Eller det snapper ikke han. Jo, jeg vil si snapper litt. Han holder seg rolig. Men så sier han jo det at, vet du hva Harley Quinn sa til meg når jeg drept du, eller? Batman skremte Jokeren så at han ikke hadde noe. Han klarte ikke å si noe. Ja. Å, det var så kult det.
Det var helt amazing. Du har en lang stund med silence etter at Batman sier det der til henne. Altså, det siste Harley Quinn sa til meg før hun død. Hun ba meg på sine knær om at jeg skulle drepe deg sakte. Og tro meg, det skal jeg faen meg gjøre. Men jeg tar dere våpenhvilekortet. Takk. Så kjører jeg liksom hånda som holdt i det våpenhvilekortet til Jokeren begynner bare å riste. Joker rister liksom. Mange sekunder der den bare er still før ristingen slutter. Og så plutselig bare... Og så sier han sånn, ja, du er god, ass. Du tok meg nesten der. Og så kommer den hæslige latteren som du får frysninger av. Og det er det som er så synd med Suicide Squad også, for at når jeg så den traileren og sånt der, jeg har fortsatt så trua på Jared Leto som Joker. Han viser ikke han kan få til i den scenen her, og det er litt kult. Og det er akkurat det. Hva nå? Jeg vil ha en Batman-film med Jared Leto og Ben Affleck. Jeg vil ha en ny Justice League-film med Darkseid. Ja, sånn seriøst, fortsett med det her da. Ja. Slutt å kødd. Jeg er fornøyd der vi er nå. Det her var faktisk dritbra, liksom. Jeg er fornøyd der nå. Jeg kan le mer her. Men vet du hva? Nå har dere gitt meg lysten til å få mer. Mm-hmm. Og for... La Snack. Ja. Få lov. La Snack. Slepp den til bordet. La han få lov. Uansett. La om det blir... Jeg bryr meg ikke om det blir på kino, eller om jeg må se 3-timers filmer av dere her. Sånn. Jeg bryr meg ikke. La det gå på HBO, Nordic, Max og alt det der. Jeg har lyst til å se hva han prøver. Jeg har lyst til å få til her. For at her er noe spennende altså. Ja, det her funker. Det funker som faen. Og det som gjorde det ekstra Gud. Følelsesmessig også det her. Det må nevnes. Han leverer så til de grader at vi applauderer. Fucking Snack, du did it altså. Så sitter vi der. Og så kommer det opp For Autumn, som er datteren hennes. Bare... Til ære for hun liksom. Så jævlig bra. Unne deg det altså. Det var faen meg rørende. Det var veldig. Og det er det som gjør det så rørende, at, det var, at vi synes det er så bra. Og dere egentlig, dere som hører på, hvis dere ser filmen, dere synes det var noe bra. Det er helt greit. Men vi synes det. Og med den opplevelsen der, med at vi vet det, at han har mistet datteren sin til selvmord. Han har laget noen filmer han ikke fått lov til å gjøre som han ville med. Og så får han lov til å gå inn, og så får han lov til å bare gi et sånt helt skadekjørt univers, og så leverer han. For å sitere... Det er så bra. Sitere Superman. I've got a second chance, and I'm not gonna waste it. Holy shit! Altså, metaforene er jo ikke akkurat sånn kjempe langt under overflata her, men sånn seriøst. Tror han refererte seg selv, eller? Kan det henge han? Ja, han gjorde det, åpenbart. Men du skal få lov til å være Snack når du klarer å gjøre det her. Det er så kult. Altså, det er sånn suksesshistorie. Jeg blir skikkelig glad. Ja, det blir det. Altså, det her er ikke verdens beste film i det hele tatt. Men det er filmen han ville ha lag. Det her er Zack Snyder's Justice League. Og den er bra. Og den er jævlig bra. Jeg satt her i går og så ferdig Man of Steel på nytt igjen. Så sitter jeg og tenker sånn. Ok, det er et par ting som jeg ikke liker her. Kampsekvensen på slutten, jeg ville ha fokusert litt mer på litt nærkamp, gjort det litt mer personlig. Jeg ville ikke hatt sånn, jeg liker ikke mye av kameraføringen, og det er en sekvens der den går og ødelegger maskinen på andre siden av verden, som er egentlig ikke bra i det hele tatt. Så det er en del dårlige ting med den filmen. Men det er også sånne ting med, sånne positive ting med den filmen, som rett og slett gjorde at jeg satt der under hele filmen og bare, Gud! Fuck, det her er brilliant, ass. Det her ser så bra ut. Det her høres så bra ut. Det her funker så jævlig bra. Ja, det er soundtracket sånn, i den filmen må jo si noe av det beste som er laget. Ja, det mest ikoniske superhelt-soundtracket som er laget i moderne tid. Men ja. Fight me. Ja, jeg satt der etter filmen og bare sånn... På en skala fra 1 til 10. Jeg fightet veldig mellom 8 og 9. Jeg har gitt den en 8. Jeg landet så vidt på 9. Jeg synes faen meg Man of Steel er en 9 av 10 film.
elsker Man of Steel. Jeg synes den er dritbra. Ja, men vet du hva, jeg skal ikke si meg imot på det på den, for at jeg synes den filmen der, også når den kom, var god. Og jo flere ganger jeg ser den, den blir bedre og bedre. Jeg husker første gang jeg så den, så var jeg jævlig glad, bare for at endelig en Superman-film som viser Krypton. Viser ordentlig Krypton. Ikke bare snakke om at det var en verden der han kommer fra, og der var det sånn og sånn. Faktisk vise det. Og så har de castet Russell Crowe, som gjør en helt fantastisk bra jobb. Som, ikke Kal-El, Jor-El. Jor-El, Jor-El er nettopp. Nei, jeg vil bare si det at med det utgangspunktet da, en så bra film som på en måte respekterer Superman-mytoset, så får du Batman vs. Superman, som på en måte, altså, historisk sett med form av at den kommer til en kinoversjon som ikke så var så bra, bare blundret det, de klarte å reparere det, kind of, med Ultimate Edition, og så kom Justice League, som rett og slett bare tisset på The Death of Superman-storylinen. Ja. Superman, you're done dirty, my boy. Kan jeg vel egentlig si. Men nå med den filmen her, så det, synes jeg de dro det i land. Ja, de gjorde det. De på en måte satt en fin sløyfe på Supermans storyline. Og... Det er litt sånn... Nei, det er så godt, synes jeg. Det syr sammen filmene, og det gjør det at man får en mer sånn komplett følelse. Ja, altså, hvis veldig. Du, det, altså, vi liker jo ting at når det er mer komplett og gjennomført, helt til å si, det liksom, det gir litt mer, vi mennesker søker jo litt etter mening. Yep. Og når det gir mer mening, så blir det mer tilfredsstillende. Men det er jo ikke sant, Man of Steel, den handler jo veldig mye i bunn og grunn. Det er veldig mye sånn om, og man stiller spørsmålstegn med menneske. Ikke sant? Og er mennesker bra eller ikke, og burde de egentlig bare tilintervjøres? Og så er det, jo, men menneske er egentlig bra. Kommer den. Og så samme, det er liksom det mye mer med noen stil handler om, ikke sant? Sometimes you need to take a leap of faith, the trust part comes yes, later. Yes, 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 yes. Nei. Men det samme poenget gjør de også på sin måte i Batman v Superman. For det er jo det som gjør at Batman, det er det som er Batman sin struggle på det tidspunktet. Der. Ja. Fremmedfrykten hans tar over. Fremmedfrykten hans tar over, og det er liksom det mennesket i han. Og at Superman er egentlig ikke et menneske. Og han har veldig mye problemer med det. Og så er han på veit, og ja, han er så close å drepe Superman med der Kryptonite-spydet sitt. Og så er det mange som tror, sånn som jeg gikk litt i den fella selv, med at man liksom tror at Superman brøler navnet til mora sin, Martha, og det heter akkurat det samme som mora til Batman, og da er det det som hindrer en. Hva du sier det, Nym? Ja. Men det handler om der er jo det at hvertfall i den Ultimate Edition så får du veldig mer, litt mer tydelig frem at det er det øyeblikket og det som appellerer til menneske i Batman. Og at han får litt mer menneskefølelsen i Superman. Er det. Som gjør at han ikke gjør det. Det er ikke på grunn av navnet på mora, men det er at han skjønner mer og mer at Superman har en menneskelig side også. Han har en mor. Han har en mor. Altså, hun trenger ikke... Som han er glad i, og som han har lyst til å redde. Det siste han tenker på før han dør, er liksom bare redd mor min, minst da, din kuk, liksom. Ja, ikke sant? Ja, ja, det er liksom... folk henger seg opp i det at liksom det der Martha-grønnen er, og synes det er en litt stupid ting å på en måte henge det på. Ja, ja. Men når jeg ser filmen i ettertid, så er det sånn... Nei, sorry, ass. Det er ikke så mye gærlig her, egentlig. Det funker. Det funker. I hvert fall i den Ultimate Edition så funker det bedre. Men du må lese veldig mellom linjene da, på her filmene her. Ja. Du må sette den og liksom studere litt karaktermotivasjonene og hva det er som foregår under overflappet på dem. Og det er mye mer enn man skulle tro. Du får ikke forklart at liksom, I feel really depressed because... Du har jo for eksempel ikke den scenen der Aquaman setter seg på lassoen til Wonder Woman som får den til å fortelle sannheten. Jeg tror det er litt sånn, det er litt røpende at de fjerner den, synes jeg. Sånn her må du rett og slett sitte og kikke litt på trynet til Jason Momoa for å finne ut hva det han egentlig synes om ting. Så nei, jeg liker den forteller, det fortellertrikset til Zack Snyder der da. Ja, jeg synes det er bra. Og det du får alt. Så nå har vi sånn skjedd her i filmene her om igjen og om igjen i løpet av mange, mange år. Og det er en rød tråd. Det er en rød tråd. Nå er det en rød tråd der. Og nå når vi liksom får puttet sammen alt, så er det sånn, når jeg sitter her og liksom pålegger Batman alle de egenskapene i form av at den, når han hørte ordet Martha, så skjønte han det at åh, men herregud, han har en mor, det er ikke bare det at hun heter det samme, men sånn, åh ja, han har en mor, og så begynner jeg
ting å snurre opp i hodet her. Når jeg ser den filmen i ettertid, så er det sånn, ja, det er akkurat det som skjer. Hvis du kikker her nå, så ser du, der skjønner hun at det her er faktisk et individ det også. Han er like mye menneske som meg, han er bare litt hardere. Ja, han er det, og de spiller veldig mye på moral i den videoen. Når Superman også, nå går vi litt over den filmen nå, skal være litt forsiktig og gå alt for i dybden der, men du har jo for eksempel når han, Superman, blir invitert til The Capitol, for at man skal snakke ut om at mye av det han har gjort og ødelagt, det har drept mange mennesker, og de ønsker å stille spørsmål til at han velger hvem som skal få leve, eller hvem han er redd eller ikke. Det er veldig mye delte, men sånn som hvis det hadde kommet en superhelt i ekte verden, så hadde man jo stilt sånne spørsmål. Og så har du en scene i Capitol der alle blir sprengt. Ja. Bortsett fra han. Ja. Mange mennesker dør igjen. På grunn av sønnen til Lex Luthor har vært en luring. Nei, ikke sønnen vel, men bare en key som han har manipulert. Ja. Ja. Der det... Jeg fikk litt sånn sønn. Han er jo ikke det, når vi sier det. Men du skjønner... Ja. You get me der. Altså, der henger folk seg opp i det at etter at den terroraksjonen der har blitt utført, så bare sier man bare sånn, fuck you guys, så bare flyr den vekk. Som en sånn, folk liker å trekke frem det, sånn, Superman ville aldri ha gjort det, og er litt sånn, ja, that's true. Han var i utgangspunktet, usikker på om han skulle dra dit. Ja, i konteksten her så er det jo sånn, skjedde jo akkurat det. Poenget med arken til Superman på det punktet der er jo at han begynner å mistrua på folk her. Ja, han begynner å mistrua på mennesket. Mm. Og begynner å gi mennesket selv. Når omsider setter seg ved bordet for å ta en prat med ham, så sprenger han seg selv. Ja, ja. Og nå skal jeg liksom gi deg en sjanse, nå skal jeg prøve å gjøre det rette, og så går det til helsike. Fuck me, liksom. Jeg bare sånn, I'm out. Jeg skjønner den portretteringen, liksom. Ja, og de drar det jo i land, da, synes jeg. Ja. Han skjønner liksom hva han er nødt til å fighte for, og hele den dialogen i den filmen her, der han får, når han har kommet tilbake til livet og funnet seg selv igjen, og tar på seg den svarte drakta, og skal fly igjen for første gang. Der har du monologen til begge fedrene hennes. Både biologiske og adoptivfaren. Mm. Jeg synes den var bra. Der den endelig på en måte finner fred med begge sine sider. Ja, begge sine sider, rett og slett. Og det, faktisk, han er både et menneske og en kryptonian, liksom. Og den kampen der han har med seg selv, den der, har de bygd opp både i Man of Steel og Batman v Superman, og der lander de i Justice League. Så setter de to streker under det, yes! Når Superman flyr opp i den svarte drakta si og kikker på sola og jorda. Og den scenen der er sånn, der ja, der var de i mål med Superman-storyen sin. Og det er akkurat det, bare illustrerer det så godt. De har sydd det sammen. Er det feilfritt? Overhodet ikke. Nei. Men er det noe med man kan være tilfreds med? Absolutt. Herregud, ja. Og vi vil se mer. Ja, det var det og der jeg skulle. Og det er jo noe av det viktigste man skal sitte igjen litt med. Ja. Etter Justice League så var jeg bare sånn, ja, fint, greit, da var vi ferdig med det, få det bort. Jeg er glad jeg har Marvel. Jeg er glad at jeg har Infinity War og Endgame. Jeg vil ha begge. Jeg vil ha mer Justice League. Ja. Jeg vil ha Man of Steel 2. Jeg vil ha veldig Justice League og Man of Steel 2. Skikkelig også. Jeg har veldig, veldig lyst på en film. Nå snakker jeg meg bort, men jeg har lyst på to filmer. Jeg har lyst på en Justice League-film til, der de slåss mot Darkseid. Jeg vil ha Zack Snyder, og nå sa jeg faktisk navnet riktig. For en gang, jeg vil ha han til å regissere den. Uansett hvor mange timer han skal ha. 6 timer jeg skal se med. Mm. Nei, ok, men 6 timer? Nei, altså, jeg har lyst til å sende en brev sånn. Dear Zack, thank you from the bottom of my heart. Please don't let this go to your head. I can't stand 6 hour long movies. Nei. For det er jo helt galskap egentlig når du lager en film på 4 timer, egentlig. Du kan ikke ha det på kino. Anders Brød. Men det verste av at den filmen her hadde aldri funket, hadde den vært så lang, eller? Nei, kanskje å trimme den til 3,5, men den kunne aldri gitt ut det her på kino. Det var ikke et sekund i videoen her. Jeg kjeder meg og ikke var engasjert å se videre. Nei, jeg digget her i filmen her. Ja, det var ikke sånn at nå kan bli ferdig, det tenkte jeg ikke. Jeg var mega hyped, jeg. Altså, Man ble mer hyped underveis. Vi snakket jo om det at vi kommer nok til å være nødt til å ta oss en pause sånn på 2 timer-ish. Nei, vi tok oss en do-pausa, så klart. Men nei, her er filmen der. Vi ser mer nå, med en gang. Og det er
Åh, nei, det... De får fram litt mer de store poengene gjennom de oppbyggene gjennom flere filmer. Mye mer fokus på de ulike typer karakterene. Med Barry Allen, med Cyborg, med Superman gjennom alle filmene. Og Batman. Ja, og Aquaman og Wonder Woman. Ikke like stort der på hva for på Wonder Woman, men det funker fortsatt. Men jeg har lyst å si også, jeg vil ha en Justice League-film til der de slåss mot Darkseid. Det vil jeg ha. Darkseid har de bygd opp så gærlig her. De må levere noe der. Det er sånn, den er jeg skjelver i buksa mi over Darkseid, faktisk. Jeg synes det var... Jeg har slutt å se det. Ja, og det, da er vi der vi skal være. Da er vi der vi skal være. Og så har jeg lyst å se en film, Batman-film, hvor Jared Leto, The Joker... Det der er jo det som er litt sånn interessant her. Eller om han putter det inn i den neste Justice League-filmen. Og gir noe flashback til når Robin dør. Det funker for min del også. Ja. Jeg har bare lyst til å se her. Jeg vil ha det på lærerettet, Rasmus. Jeg vil ha det nå. Ja. Jeg har ikke lyst til å ta fra håp, fordi jeg lurer på om det faktisk kanskje kan se ut som det er litt håp her. Men de har jo, de driver jo å filme en annen Batman-film som ikke kommer til å ha nå, men det her gjør... Det er greit, det er greit. Det går an å ha flere universer. Fuck det der. Men... Det er håp for det universet her, i hvert fall. Nå holder jeg på å pisse meg ut, så jeg har lyst til å si... På en skala fra 1 til 10, så var jeg vel på feit til deg i sted. Men jeg har lyst til å gi det her en 9 av 10, men jeg kan ikke helt... Jeg gir den sterk 8 av 10. Den filmen der funker som faen. Jeg er dritimponert. Tatt i betraktning... I forhold til filmen som var originalt. Historien bak, all skuffelsen har vært med Batman vs Superman og alt det vi snakket. Putt det pinnen ditt, jeg må faktisk spise. Vi har bare sånn 5 minutter igjen, men... Men, ja, jeg kan avslutte med å si det her. At jeg med tanke på bakgrunnshistorien, som vi har opplevd, med at det var en dårlig Justice League-film, vi har skuffelse med Batman vs Superman, og ja, med de følelsene i bakgrunnen, med tatt betraktning etter det, så blir det 9. Men hvis jeg skal ta kritikeren fram og være litt mer realistisk, så er det en 8, vil jeg si. Ja, det blir en 8 fra min del også. Men se, hvis du har sett en av de personene som har sett alle de filmene der, og vært veldig glad i DC-universet, er veldig glad i de ulike typer karakterene der, gi den filmen her en sjanse. Det er 4 timer. Det er 4 timer av livet ditt. Men jeg vil absolutt si at du har ingenting på tap for det som var der originalt. Det har du grunn til å være skuffet over. Og her har du faktisk muligheten til å sitte med følelsen sånn som jeg og Rasmus gjør nå. Og jeg er fornøyd og glad og vil skje mer. Som er litt det man skal søke etter. Og gjerne vil sitte igjen med følelsen med. Absolutt, jeg er råfornøyd. Jeg var ikke sikker på at jeg kom til å ha den følelsen her etterpå. Men den filmen der funket for meg. Og det, selv om jeg gleder meg til å se filmen og se Zack Snyder sin ordentlige visjon på filmen der, hadde trua på at den kom til å klare å sy det sammen på en tilfredsstillende måte for meg. Så den her var sånn, bare sånn omtrent sånn midt på treet fornøyd med det filmuniverset her. Jeg er lamslått. Jeg likte den filmen der så sykt mye bedre enn jeg hadde regnet med. Og det er så godt å si. Og jeg vil også bare si det at, altså i hvert fall tatt i betraktning hele bakgrunnshistorien her, og at den fikk en ekstra sjanse, det er bare en sånn suksesshistorie. Ja. Jeg blir veldig glad. Det blir jeg, og det var det, når du var på toalettet, så var det når jeg skulle gi en karakter selv. Så hvis du tar alt det til betraktning, med det Zack Snyder var igjennom, med de filmene som kom som ikke funket, og alle de skuffelsene jeg opplevde der, så hvis jeg begynner å ta alle de følelsene og alt det til betraktning, så ville jeg gitt en nier. Jeg er enig. Men hvis jeg skal ta frem litt sånn standalone, litt sånn kritikeren frem, så vil jeg gå på en 8. Det er veldig mye. Men jeg går ikke lavere enn 8. Å, nei.
For at jeg likte den filmen her såpass godt også. Det er kult å høre at vi er veldig, veldig enige. Du satt jo ankret, gjorde du, når du sa 8. Men det var der jeg ville ha sagt utgangspunktet uansett. Jeg er mye mer gira på den filmen her enn en 8 av 10 vil tilsi. Jeg er super fornøyd med at den var så bra som den var. Ja. Men ja. Og så vil jeg også bare trekke frem hele det. Det er en sånn parallell, altså spesifikt med Man of Steel soundtracket. Jeg har også tenkt veldig mye på det i det siste. At det har en sånn... Ja, den spiller jo på håp, altså den spiller jo på det i form av at S-en hvis nok skal bety håp på krypton. Ja, stemmer. Og soundtracket der i... gir veldig sånn følelsen av håp, sånn... Sånn, ja, det er kanskje... Det er noe veldig harmonisk med det. Ja, det er noe sånn... Det gir en veldig sånn håp... Det høres sykt teit ut, men det gir en... Det gir håp, faktisk. Sånn, type, verden er litt shit akkurat nå. Og hele... Trekk parallellen til Zack Snyder. Livet han er sugt ganske hardt. Han kommer til å leve resten av livet sitt med en datter som tok sitt eget liv. Det er... Jeg kan ikke se for meg hvordan det er. Jeg vet ikke hvordan jeg ville ha håndtert det. Nei, jo, men det å plukke seg selv sammen og lage en film og liksom rette opp i det han kan rette opp i da, og klare å gjøre det på en måte som det her, synes jeg det står så mye respekt av at jeg har faen ikke ord, altså. Nei, det er akkurat det, ord. Det er så inspirerende at jeg... Han har klart å faktisk få meg til å... flere filmer jeg egentlig ikke har syntes å være noe særlig, til å bli... At jeg faktisk har en glede av å se dem. Og at de faktisk blir en oppbygging til den filmen her, som jeg synes er jævlig bra. Ja. Og jeg håper det. Jeg håper det. Nå er det veldig mye... Nå er det fint om at man skal få lov til å mene det man ønsker og vil her i verden. Vi skal få lov til å ha forskjellige meninger. Vi er alle sammen, vi er ingen av oss er like, helt jeg på å si, og la oss være glad for det. Og la oss være litt le oss for det. Men jeg håper svindelig at det er flere som sitter med den følelsen som vi gjør nå. Mm. At den blir godt tatt imot. For jeg synes den fortjener det. Ja, absolutt. Dette er et godt stykke arbeid, altså. Ja. Altså, han bør få anerkjennelse for det også. Ikke bare fordi at det han har vært igjennom, altså, men han har levert en god film. Mm. Og for meg så har han faktisk gjenopprettet litt truen på DC-universet og de filmene der. Og det var på bunnen, altså. Han gitt opp. Og DC, selv om jeg ikke har lest alt for mye comicsen, så er det fortsatt noe av favorittuniversene mine, altså. Så det sugde skikkelig at de filmene der ikke var gode, for det er noe jeg virkelig skulle ønske var bra. Jeg ville ha dem skulle være like bra som Marvel. Mm. Men de kan ikke være Marvel, for de er ikke Marvel. De er DC. Det er ikke Batman her. Nei, det er ikke Captain America her. Det er Batman. Det er to forskjellige karakterer allerede. Yes. Og det... Zack Snyder. Hei. Det har du virkelig... gjenopprettet troen min på. Tusen takk for det, altså. Ja, rett og slett. Jeg har ikke hatt en så god følelse siden jeg så en DC-film, siden jeg har sett The Dark Knight, og den kom i 2009. Det er 12 år siden. Mm. Det er 12 år siden jeg har virkelig vært superhappy over å se en DC-film. Yes. Ja, det er lenge. Det er en merkelig følelse. Det er sånn... Og det er rart, for at er det en plass der du har bra materiale for å skrive gode manus, så er det faen meg der, altså. Mm. Ja, men det er snart det du sier der. Det, sånn, det kjennes så godt ut at den filmen der eksisterer. Ja. At den ble til. Ja. Og at den ble såpass bra. Vi hadde jo kunnet snakket mye om alt mulig rart her. Ja, vi kunne suttet lenger, og altså, vi kunne diskutert flere av filmene. Det er en kasse-tv-format-film. Han valgte kasse-tv-format. Ja, 4-3, ja. Din tulling, liksom. Men det funket. Det er kjempebra. Det ble mer fokus på personen. Ja. Altså, kortversjonen av diskusjonen der er vel det at tell piksler da. Så, altså, hvis du teller alle pikslene som er svart, og så sammenligner du med en film som er i widescreen-format, og så teller du alle pikslene som er svart der også. Ja. Så nå har jeg ikke gjort matematikken her, men det er basically like mange. Du har like mye piksler med informasjon. Ja. Så ja, det er bare det at han
klippe det på en annen måte. Så hvis det er det som gjør at du ikke liker filmen, ok. Ja, da, ja, da, da trenger ikke du å kommentere på denne videoen / podcasten. Nei. Finn en annen film. Jeg gleder meg til å se den på en kasse-tv. Som for reals. Ikke på 120 tommer lærhet. Du, den 4K Blu-rayen, når den kommer ut, så skal jeg faktisk smekke opp den igjen. Men jeg har også jeg har også lyst til å putte jeg har lyst til å putte Blu-rayen i PlayStation 3-en min og koble den til med RGB til kasse-tv-en min i PS2. Ah! This was cool! Det var fett, så! Gjerne, mann! Skal vi avslutte med det hele med å bare klappe for en Zack Snyder, akkurat sånn som vi gjorde med rulleteknikk? Zack Snyder, tusen takk skal du ha for tusen takk. Superfilm. Nydelig. Og helt avslutningsmessig så vil jeg bare si at hele greia her faktisk bare har vært litt, det har gitt meg litt håp da. Bare hele det mantraet med håp er egentlig noe som vi, meg personlig og kanskje oss som skapninger på den kloden her, kanskje trenger litt noe. Det sånn, vi trenger litt, det er ikke en dum kjipt ting, det har vært en mangelvare. Det har vært en mangelvare, ting har vært litt dritt, men og når ting er dritt, det er faktisk da når superhelter har blitt utviklet, for å gi folk håp. Captain America, laget under 2. verdenskrig, var den ikke det? Jo, eller det var full tid etter. Det er en sånn motivasjons... Superhelter er laget, altså superhelthistorie er laget for å gi folk håp. Ja, og når de er dårlige så er det bare sånn, da gjør de ikke jobben sin. Ja, gjør de ikke også. Den filmen her gjorde jobben sin. Den her ga oss håp. Og vi trenger håp! Det er så super stupid å si. Det var liksom masse folk som skyter laser ut i øynene sine, og en som er kledd som er flaggermus, og en som springer litt fort og sånn. Og jeg sitter her og liksom faktisk har håp for fremtiden etter å ha skjedd den. Og det er... Kall meg enkel, kall meg hva enn du vil. Men det er den følelsen jeg sitter her med, og det kan jeg takke en gærning som heter Snack for. Så takk skal du ha, Snack. Takk, Snack. Takk for en god film, og takk for å gitt oss håpfølelse. Nydelig. Det var oss. Det var Rasmus og Geir som satt her og jobba og... slafsa på pølsa til en snack. Mens og så vil jeg si også en kudos til deg. Så hvis du har fortsatt sitt og lytte og lytte deg hele gjennom, kudos til deg. Ja. Det er godt gjort. Sitt og hør på vreblet våres. Har du noen kommentarer eller uenig med, eller enig med noe det vi har sagt, gjerne kommenter. Yes. Fortell oss hva du tenker. Var du fornøyd? Var du ikke fornøyd? Hva for noe? Fortell oss. Vi vil veldig gjerne høre. Absolutt. Ja, det hadde vært kult å få en kommentar på det podcasten en gang iblant. Har ikke store håp for det. Men filmen ga oss håp. Twin Stick Gamers. Ha det bra. Ha det godt.